Med K. K. Ska vi köra länge fram? Okej. Nej! Ja. Munnen? Startet jo helt annerledes enn hva jeg hadde trodd. Fordi at jeg fikk en telefon fra smittetelefonen i går. Så nå er jeg liksom sånn, åh, for en koselig dag det har vært i dag til morgenen. Men jeg har jo visst hele tiden at jeg skal teste meg nå klokka 10. Grunnen til at jeg skal teste meg nå, det er fordi at venninna mi har fått påvist korona. Vi har ikke vært sammen, sånn sett. Altså, siste gang jeg så hun, det er over en uke siden. Men jeg er likevel innenfor de som må teste seg. Så jeg er i karantene, faktisk, fram til fredag, enn så lenge, hvis testen min er positiv. Så nå skulle jeg rett og slett bare teste meg fordi at folk rundt meg som jeg har vært med da i den perioden også kan føle seg enten safe eller at de også må teste seg. Så det er jævlig kjipt, og det er dritkjipt for venninna mi som da er syk. Jeg har jo vært med veldig få mennesker i korona, men jeg har hatt mine liksom valgte, altså mine nærmeste venner. Og hun ene jobber i helsevesenet, eller det er flere av de som gjør det, men hun ene som jobber i helsevesenet har blitt syk. Og det tar jo så lang tid før man får symptomer, så hun kan nok ha vært syk lenger enn når hun faktisk ble syk. That's why I had to test myself. Men det er faktisk litt greit da å ha fått testet seg, fordi at for det første å vite hva det går i. Det tar jo 20 sekunder, så er det sånn, herregud, gå og test deg. Hvis du er usikker, gå og test deg. Den testen gjør ingenting, jeg lover. Men det er selvfølgelig dritspesielt å få noe snappet opp i nesa, men herregud, det går over fort. Så nå skal jeg egentlig vente. Jeg tenkte jeg skulle starte på en ukesvlogg, med tanke på at jeg ikke føler meg dårlig da. Så jeg skulle starte på en ukesvlogg, og i dag er det tirsdag, og vi startet denne uka her med et pang. Jeg er jo også i karantene, så det er ikke akkurat så sykt mye jeg får gjort. Det var Stuart, jeg og det her mennesket som da er smittet, som var sammen, så Stuart og jeg har måttet ta den testen. Nå skal jeg ringe Stuart og høre hva hun syns. Stakkars, hun hadde grua seg så fælt. Hallo. Hei. Er du ferdig? Jeg er ferdig, er du? Ja. Hva syns du? Nei, det var ikke så ille. Nei, det var ikke det. I halsen så syns jeg ikke det var noe problem. Eller altså, jeg har ikke sånn der prikningsrefleks. Men det gikk jo kjempegreit, det gikk jo fort. Ja, det gikk dritkort. Så det, jeg hadde gjort det igjen liksom. Det er litt greit å vite hva en kommer til, eller hva man går til neste gang. Nå har man gjort det, liksom. Ja, det er det. Vi får jo egentlig bare sitte inne til fredag. Ja, ja, det må vi jo uansett.
Jeg så akkurat på overvåkningskameraene at det kom en DHL-kar hit, og jeg bare, jeg i karantene. Han bare, det greit, jeg legger den her. Så nå har jeg fått en Charlotte Tilbury. Altså, jeg sa jo i forrige vloggen at jeg hadde kjøpt den fra Charlotte. Det kom egentlig ganske fort. Ja, jeg har i hvert fall fått Charlotte Tilbury-pakka mi. Da kan vi ha en liten unboxing. Jeg føler meg så stygg. Altså, jeg følte meg så lite fresh når jeg sitter først her hjemme, da. Hva faen skal jeg liksom stelle meg for? Ok! Oi. Her er det sikkert noe knust. Altså, de der pudderne knuser jo bare du ser på dem. Charlotte! Charlotte Tilbury! Kom forresten akkurat på at i sted så ble jeg tilsendt en ny jækla live fra frøken Kari Jakkesson. Kan hun bare holde kjeft snart? Jeg kjenner at jeg blir helt, altså jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet ikke om jeg skal grine eller le av den innstillingen hun har. Charlotte Tilbury is showing me magic shop. Nå husker jeg jo faktisk ikke hva jeg har kjøpt. Jeg har kjøpt disse fire tingene, tydeligvis. Airbrush Flawless Finishing Powder. Jeg snakket også om det her i mine favoritter-videoer. Jeg har kjøpt to stykker. Hva er dette da? Og dette. Lucky Diamonds. Herregud, for en packaging. Den her var jo dritfin. Jeg har ikke kjøpt den her. Den her tror jeg har kommet som en sånn liten tester. Det er Pillow Talk Diamonds Glossy Kit. Lucky Diamonds heter fargen. Nei! Ah, cute. Det er nok ikke en farge jeg hadde valgt selv, men søtt da. Den her har jeg kjøpt, fordi det her er den som heter Kim KW. Det her var en leppestift som jeg har brukt for mange år siden, som jeg kom på at jeg likte veldig godt. Fordi fargen, it's a nude. Men den fargen her er kjempefin, og skal jeg være helt ærlig, så er de verste leppestiftene jeg noen gang har prøvd, Kim Kardashian, eller KKW Beauty, sine egne. Det er det styggeste, verste leppestiftene jeg noen gang har brukt. De smaker som fettstifter, altså du vet sånne der tegnestifter man hadde når man var liten. Det er det de smaker, så hadde jeg vært Kim, så hadde jeg holdt meg til denne. Og så er det da to pudder som jeg har kjøpt. Kanskje jeg skal kjøpe flere ting da, jeg var redd for at ikke de her heller shippet til Norge lenger, så kanskje jeg skal bestille mer på Charlotte Tilbury. Det her er i fargen 02, det her er den jeg bruker i... Yes! It's not bruised or broken! Farge nummer to, da skal vi se på farge nummer en. Jeg hadde en plan for det her. Jeg tenkte jeg skulle ha et pudder som jeg kunne bruke liksom under øynene til å sette concealeren bare sånn kjempelett, så jeg slipper å bruke et skikkelig, skikkelig tjukt pudder. Ja, det er ikke brikt! Jeg er jo holdt på å pisse på meg hver gang jeg får de her hjem, for jeg er så sykt redd for at de er knust, og så er de så dyre. Så her har du begge fargene. Her har du nummer to. Du ser at den er mye mer gul enn den som er nummer en. Så bra! Da har vi fått den første. Jeg har jo også bestilt litt andre ting. Kanskje jeg får de i løpet av uka som jeg kan vise dere. Og så har jeg fått med noen små testere her. Det her er Wonder Glow Foundation. Jeg vet ikke om dere har testet noen av Charlotte Tilbury sine foundations før. Jeg har testet dem for mange år siden, men lenge siden sist. Goddess Clay Mask. Den her hadde jeg før. Den her brukte jeg ganske lenge. Den er faktisk veldig god. Den kan jeg ta på i kveld. Og så blir vel egentlig det her dagen min. Jeg sitter og redigerer noe annet innhold som skal ut på kanalene mine i løpet av de neste dagene. Så fikk jeg akkurat litt pressebilder fra bloggerne, for snart så får jeg også se noen episoder. Jeg har jo ikke sett en dritt, ja. Jeg vet ingenting av hva som kommer på bloggerne. Nå er det to uker til det starter, og jeg har fortsatt ikke sett noe. Så jeg gleder meg faktisk litt til det. Ja, ellers så er det quarantine life, and I got nothing to do. Monday, I got nothing to do. Tuesday, I got nothing to do. Wednesday, nothing to do. Så tror jeg egentlig bare vi ses litt senere, eller etterpå, eller i morgen. Who knows? Jeg burde sminke meg snart da. Herregud, jeg skrev en sånn artikkel i sted for melk og honning, som jeg bare, ok, hva tror du er liksom trendene for 2020? Hva tror du kommer til å bli, og hva tror du kommer til å bli borte? Og jeg bare, herregud, 2020 har jo vært året hvor liksom hudpleie har vært viktig, hvor vi har hatt masker som på en måte har stoppet kreativiteten vår litt. Jeg tror 2021 blir året hvor vi er mer kreative, hvor vi bruker mer øyeskygge, mer farger, mer på leppene, og se på meg. Det er jo sånn her det blir. Jeg kan sminke meg senere i uka. Gleder meg også til å få svar på de her prøvene mine. Skal jeg være helt ærlig. Man blir liksom sånn nervøs. Kjenner det. Altså syken begynner jo å... Jeg begynner å bli syk av syken. Selv om jeg ikke er syk, så begynner jeg å analysere meg selv og tenke... Hva om jeg er syk? Jeg er ikke syk. Jeg ligger litt på sofaen nå. Altså, se her.
Jeg har tent lys rundt om i leiligheten, og så ligger jeg og ser på The Blacklist. Jeg sitter egentlig også og bestiller noe fra Gina Tricot. Men mens jeg lå og gjorde det, så kom sånn her fra TV2, og der står det at Farmen kjendis starter snart. Og så satt jeg bare og scrollet mellom deltakere, og så jeg Jon Arne Riise. Han skal tydeligvis være med i år. Fortsatte å scrolle og bare, åh, morra han skal også være med. Så tenkte jeg, så kult at både sønn og mor skal være med i samme sesong. Og så leser jeg under, og så ser jeg, det er jo Signy Fardal. Det er ikke morra til Jon Arne Riise. Jeg kan seriøst ikke være den eneste som har trodd at det her er morra til Jon Arne, for de er like. Men da er det i hvert fall tirsdag 12. januar, så er det Farmen kjendis, og det kjenner jeg at jeg gleder meg til. Oi, oi, hva gjorde jeg nå? Jeg har forresten på meg mitt snug rug. Dette er verdens beste teppe, for det er egentlig, skal vi se, dette har jeg fått for mange år siden i gave. Hallo, bare to sekunder. Kan godt være jeg har vist det her før, for jeg har hatt det lenge. Det er i hvert fall et teppe med armer. Så hvis jeg liksom virkelig skal kose meg på sofaen en kveld, så kler jeg på meg snug rug. I tillegg så er det en lomme her, hvis du vil ha med deg mobiltelefonen, hvis du har lyst til å rundt og gå. Men det skal du ikke, for når du har på deg snug rug, så skal du ligge. Og du skal ligge sånn her, og du skal ligge på dataen din, eller telefonen din, eller hva enn det er. Og så skal du kose deg og slappe av. Og det er det jeg skal gjøre nå, jeg skal bestille det jeg skulle ha. Nei, jeg kan putte den i lomma her. Så. På Gina Tricot. See you tomorrow. God morgen, god onsdag, er det ikke det der? Yes, onsdag 6. januar. Jeg står egentlig nå og venter på at mamma skal komme her. Hun skal levere Sandy, for Sandy har jo slått foten sin. Og jeg la det her ut på Instagram fordi at jeg trengte hjelp av eventuelle veterinærer, eller veterinærstudenter, eller noen som jobber med dyr, fordi at Sandy bare våkna. Og så gikk det noen timer, og etter noen timer så begynte hun å halte. Altså det var ikke halvt, uffa meg, det er så vondt å legge inn det her, men jeg har et klipp av det her. Og hun gikk jo ikke på den foten, og hun hadde, altså vi hadde ikke sett, ikke hørt, hun hadde ikke hylt. Vi ser ikke noe fysisk skade, vi så ikke hva det var for noe. Og enda så er vi ikke helt sikre på hva det er, men mamma har tatt på en sånn sokk. Og så i går så hadde hun sånn skjerm rundt ansiktet, fordi at hun driver og slikker seg så. Men det er noe på foten, men da skal Sandy være hos meg i dag. Hvertfall så har jeg finnet ut at onsdagen i dag blir dagen hvor vi faktisk skal påføre make-up to our face, og jeg gleder meg til det. Jeg skal gå inn på den der helse-Norge-greia og sjekke om jeg har fått svar på prøvene mine. Nå har det jo gått 24 timer, og det står at jeg har ikke fått svar. Men det går fint. Vi er jo hjemme uansett vi, er vi ikke det da? Nå skal jeg bare fikse håret litt, og da skal jeg bruke Dyson, og jeg bruker det her hodet. Det er kanskje det jeg har brukt mest i det siste. Den gir meg så fin sånn blow-dry-effekt, så jeg kjører på. Der kommer de. Mami, nå må hun holde avstand fra meg. Åh, vi må holde avstand. Se på den lille jenta mi. Hello. Hei. Hei, Tutu. Hei, Gulli. Kom her. Hei, jenta mi. Hei. Få se så fin. Altså, hun hater livet sitt med sokken på. Få se på fota di. Få se. Ja, se her. Nå ligger det sånn. Hun vil jo ikke flytte på seg. Jeg tror Sandy er den særeste hunden jeg vet om, liksom. Nå ligger jeg her og furter hele dagen, fordi hun må ha på seg den sokken. Vet du hva, Sandy? Vet du hva alternativet er? Alternativet ditt er å ha på lampeskjerm på huet. Og det er ikke noe gøy. Nei, da er det bedre å ha på sokken. Jenta mi.
Ok, da skal vi ta på litt sminke. Det mange, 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 mange dager siden jeg tok på sminke sist, faktisk. Vi fikk jo noen prøver i går, noen Charlotte Tilbury samples. Og jeg ser jo den ene Wonder Glow, den som jeg trodde kanskje var en foundation. Det jo en primer, så den kan vi jo teste i dag. Forresten, i går så gikk jeg inn og kjøpte enda mer på Charlotte Tilbury. Jeg bestilte foundation, jeg bestilte noen sånne Wonder Glow-greier, jeg bestilte masse forskjellige ting, jeg husker ikke helt engang. Og jeg kjøpte på Tarte, og for dere som lurer på det, ja, man betaler 12, minst jeg husker, eller uansett så betaler man jo 12. Man betaler 12, så det blir relativt dyrt, bare så dere vet det. Skal jeg teste den her da? Åja! Den har liksom sånn her konsistens, veldig sånn myk, våt konsistens. Men i går så delte jeg på Instagramen min den her spleisen som er opprettet for de som har blitt rammet av rase i Gjerdrum. Altså, det der er så for jævlig. Det er helt grusomt å tenke på at noen... altså, det her var det jeg sa i går også. Man har på en måte kjempet gjennom 2020, og så er det noen som opplever det umenneskelige. Det ingen mennesker skal oppleve, og det er faktisk å miste både folk man er glad i og hjemma sine. Det er helt forferdelig. De har jo identifisert flere som ikke har overlevd, og det er fortsatt folk som er savnet. Nå spiller jeg jo inn det her på onsdag, jeg vet ikke om det har skjedd noe mer i den saken siden det. Men så sykt, altså jeg skrev det i går, ord blir fattig. Det er ingenting vi som ikke er i den situasjonen her kan si. Det er ingenting, vi kan ikke forstå den sorgen og den håpløsheten som de menneskene her føler på nå. Og som sagt så er det opprettet en spleiskonto, så hvis du har mulighet, hvis du ikke har mulighet, så er det selvfølgelig det også greit. Jeg vet at det er en vanskelig tid for mange, men hvis du har mulighet, så legger jeg til linken til spleisen her nede. Der kan man vippse et beløp som man velger selv, og selvfølgelig så vil jo alle kroner telle. Så det her kommer til å hjelpe både hele prosessen og det å bygge opp igjen, og fy faen. Livet er så jævlig urettferdig noen ganger. Det er helt sjukt. Jeg ønsker at kanalen min skal være en flukt, altså et sted du skal komme hvis du føler på, egentlig føler på alt det som skjer i verden, for det skjer noe hele tiden som kan gjøre oss både stressa, lei oss. Man kjenner jo at man går med sånn konstant enten klump i brystet, eller en klump i magen, eller... Jeg har bare lyst til at kanalen min skal være en liten flukt fra det. Selvfølgelig så skal man jo dele sånne ting som det her, at det finnes en felles spleis, og jeg håper at alle dere som ser på videoene mine har lyst til å bidra til spleisen. Men samtidig så ønsker jeg at dere kan koble litt av også, så vi går tilbake igjen til sminka nå. Nå har jeg jo da påført den her Wonder Glow. Kjenner faktisk at den kjennes deilig ut. Huden min er veldig, veldig myk. Jeg får sånn lite filter på huden. Litt sånn matt filter. Samtidig som jeg føler at den har litt glød. Jeg ser at det er litt sånn glødpartikler i den her primeren. Så mange også som lurer på hvor det speilet her er fra. Fy fader, hvor mange spørsmål jeg får om det her. Det her er fra Impression. Skal vi se, jeg kan vise dere logoen her. Impressions Vanity, er det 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 står? Ja, det her kjøpte jeg når jeg var i LA gang nummer 2. Jeg har jo noen vlogger derfra og sånt nå, men når jeg var i LA så kjøpte jeg så jækla mye greier, og der hadde de det her Impressions Vanity. Jeg vet egentlig ikke om jeg vil anbefale det her speilet, det er fint og søtt liksom, men jeg bruker jo aldri det her lyset, for det er ræva. Jeg har jo et svært ring light bak meg nå. Sånn her, det er jo sånn jeg sitter når jeg sminker meg, og det her, altså... Uten dette, så er det fortsatt helt mørkt her, så det her er egentlig et ikke fungerende sminkespeil. Men ettersom det her er relativt sånn lavt og står på høykant, jeg liksom kan vippe det opp og ned, så giller jeg det. Jeg tenker jeg har lyst til å bruke litt produkter i dag som jeg ikke pleier å bruke. Kanskje jeg skal bruke den her i dag. Altså, den her er faktisk veldig god. Det er NARS Radiant Natural Longwear Foundation. Den er veldig god, men jeg har litt feil farge. Den er veldig sånn gul. Men jeg tror vi tar den for det. Det er kjempelenge siden jeg har brukt den, og jeg har sett veldig mange nå i det siste bruke den her igjen. Den har også verdens minste pumpe. Det er kjempe... Se, det her er liksom det. Det var det som kom i ett pump. Se. Starter også med det extra hydration hver eneste dag, hele tiden. Det er den beste starten før foundation. Nå tar jeg også litt her, for jeg blir tørr. Dette er en så mye gulere og hvitere foundation enn hva jeg er vant til å bruke. Jeg elsket den foundationen her før, men så var det en periode jeg følte at den dekte liksom for mye, og nå husker jeg ikke hva jeg synes så lenge. Den dekker mye, for å si det sånn. Den er jo fortsatt ganske dyr å ta på, så den er jo ikke supermatt, men jeg føler at den har et litt... Den har en litt mattere finish enn hva jeg er vant til, men det er ikke en matt foundation. Men vi jobber med det her. Vi får det her til. Det var Shape Tape jeg kjøpte på Fylla i går. Jeg har 22 Light Neutral.
Jeg skal bruke litt av Sensai sitt pudder nå, og bare sette det lett under øynene. I går kjøpte jeg faktisk også Shape Tape pudder, og Charlotte Tilbury pudder, tror jeg. Jeg tror det her blir året for å prøve å finne the best powder. Men nå ser jeg at kamera blinker her, la batteri. Jeg skal bare bytte batteri her. Så nå har jeg gjort litt bryn. Det er så vanskelig å gjøre bryn på en fullt dekkende foundation. Jeg synes det er så mye vanskeligere enn hvis du har en litt sånn lettere dekk. Jeg kjenner, skal vi se. Jeg kjenner at jeg vil peise på med highlighter i hvert fall, fordi jeg føler meg alt for matt. Jeg kjører på med Portofino. Jeg bruker alltid en F08. Oi. Altså, egentlig nå så føler jeg at jeg både trenger bronzer og med blush. Gold Coast bruker jeg da, og tar enda mer av den her. Foundation spiser jo farge. En annen ting som jeg har tenkt veldig mye på i romhjula, det er at jeg har jo skikkelig lyst til å bygge opp et team, altså et YouTube-team. I går så satt jeg og liksom prøvde å lære meg å redigere mer, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså jeg prøvde å lære meg teknikker, altså hvordan teksting, hvordan tekster man videoer, hvis det er noe at dere ikke hører helt hva den andre personen jeg snakker med sier. Bare det å legge inn litt sånn ekstra effekter, bare steppe det opp litt, samtidig som dere vet jo at redigering er ikke min største passion. Jeg synes det er gøy hvis jeg føler at jeg kan det på en måte, hvis jeg føler at jeg bare kan det, og det ikke tar så lang tid, men jeg kan jo bruke 5 timer, 7 timer, 2 dager på en video, og da det for meg er litt dårlig bruk av tid, for det er tid hvor jeg kunne ha filmet nytt innhold da. Jeg er litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det akkurat nå, for jeg er litt sånn her, skal jeg ta og legge ut på Instagram igjen, og høre om det er en klipper der ute som kan hjelpe meg, og ikke nødvendigvis alle videoene mine. Jeg tenker sånn, ok, hvis jeg redigerer en da, så kan noen andre redigere en annen, så får jeg alltid ut 2 videoer. Kanskje jeg skal ta litt av den blushen her da. Husker jeg likte den her også veldig godt før. Det er en fra Clarins. Vet ikke om den finnes lenger. Jeg tror den har gått ut. Litt nese. Litt panne. Litt hake. Hvorfor ikke? Tilbake til highlighter. Jeg bare legger det liksom litt sånn godt all over. Ser jeg må legge litt sånn her. På bryn. Litt på nesa. Ok, så bytter jeg kost til den her, for det er litt mer precis, litt mer kompakt, som gjør at det pakker på litt mer. Og noen steder vil jeg bare at det skal poppe enda mer enn... Altså, jeg bruker den her liksom sånn rundt omkring i ansiktet for en all over glow, og så kan du bytte kost, og så får du mer intens. Og så skal jeg switche over til that dewy look, og nå skal jeg egentlig, altså, let's drown. Jeg prøver å bruke litt produkter jeg ikke pleier å bruke da. Kanskje jeg skal bruke litt sånn Lorac. Jeg bruker aldri det palettet her lenger. Samme gjelder egentlig de to her. Kanskje jeg bare skal bruke Lorac paletter i dag da. Jeg kan starte med Lorac Pro. Jeg tror jeg speeder opp den prosessen her, ja, for det, ja, you know. Jeg har vist dere øyeskygge så mange ganger. Du sa, for å robarme tu presencia. Pero nunca lo que siento por ti, baby, aunque siento ausencia. Ausencia. Y ya. Son errores de la vida Enamorarme de alguien con la que sufrí Otro hombre le servía Porque No sé si fueron los besos Pero sé que algo pasa acá Jeg lurer på hvor lang tid jeg brukte på den sminka her i dag. I dag følte jeg liksom gikk all in. Jeg har faktisk brukt 40 minutter. Det er jo, det er mye mer enn jeg pleier å bruke. Jeg skal jobbe nede i dag, fordi jeg må følge litt med på Sandy. Jeg skal skifte også, så jeg skal ikke gå ut i den morgenkoppa hele tiden. Men nå skal vi se, fordi hun driver og tar av seg den der sokken hele tiden. Så skal jeg sjekke om hun fortsatt har den på. Du? Åh, hun er skikkelig irritert. Hun er jo verdens største pingle, altså Sandy tåler ikke mye før hun blir helt sattet. Hun blir dritsur, hun blir snurt, hun furter. Nå har hun ligget der i gangen hele, altså i de der 40 minutterne jeg sitter oppe. Se forresten hvor fint det er ute nå, når jeg kikker ut nå. Så er det sånn der, det er bitte, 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 bitte,
litt grann snø. Så kommer sola opp her. Fy faen, jeg elsker morgenen! Nå skal jeg skifte, og så skal jeg sette meg der og jobbe litt. Å, herregud! Viste jeg dere noen gang den her? Jeg fikk den koppen her av Anniken. Hvor kul er ikke den? Det er en bloggerne kopp. Det ser ikke ut som jeg har byttet outfit en gang. Jeg har faktisk det. Men til bare noe mykt og godt, for hvorfor ikke? Let's drink coffee! Fy faen, jeg elsker kaffe også. Head underwater, falling back into you. I thought we'd be smarter. Got nothing left to lose. You said you'd fall with me, no matter how far it goes. Not deep in under. We're stuck in this pattern, but I need you close. All I ever wanted was for you to prove me wrong. You're changing our colors again and again. I could never let you go. Lunchen er spist opp, og jeg tenker at jeg skal gå en liten tur med Sandy. Jeg skal i hvert fall prøve. Hun går jo ingen sted. Ja. Ja, kom igjen. Kom igjen da. Det gikk jo så mye bedre enn forventet. Kom da, skal du få god bit. Kom da, Pepe. Ja. Kom igjen, Tommy! Skal du få godbit? Sitt da! Sitt! Ja, gulungen! Så godt! Jeg skal legge deg på teppet mitt. Jeg har fått snuggruggen min. Der! Der kan du ligge. Jeg sitter fortsatt her og jobber. Klokka har blitt sånn tre eller noe. Det begynner å bli mørkt ute. Jeg har fått svar på prøva! Se der! Der ligger faen meg svaret. Jeg kjenner at jeg nesten blir stresset. Ok, vær sånn, si at det ikke er noe. Altså, grunnen til at jeg også har lyst til å teste meg er jo fordi at jeg har astma, og det er jo veldig kjipt å få det. Og så har jeg hatt veldig dårlig pust. Det føler jeg har hatt de siste kanskje tre månedene. Så det er ofte på grunn av at det er veldig kaldt ute, men jeg er sånn, fy faen, jeg vil ikke ha det, jeg vil ikke ha korona. Oslo Universitetssykehus, trykk. Påvist! Den er negativ! Jeg har egentlig ikke vært stresset for det her. Når jeg ser nå at den her er... Når den er negativ, så kjenner jeg at jeg blir veldig glad for det, fordi at det ville jo gått utover mamma og de, og ja, nei, vet du hva? Så ettersom det er onsdag i dag, så er jeg da ute av karantene på fredag. Altså, det her skal jeg ringe mamma. Mamma vet jeg har vært ganske stresset for at jeg egentlig har vært positiv, for det første fordi at hun driver frisørsalong, så da måtte hun også vært hjemme. Hallo? Hallo! Hei! Hva er det? Er det noe? Har du fått svar? Hallo? Hei? Ja, og så sitter jeg med munnbind på. Åja, men jeg har fått svar, og jeg er ikke smittet! Åh, Eveline, nå ble jeg glad. Ja. Nå ble jeg glad. Det står ikke påvist. Eveline, så bra. Da bør ikke jeg tenke på at jeg skal være vekk i 14 dager av jobben. Nei. Åh, så det var deilig. Kan ikke du si det til bestefaren din nå da? Jeg skal ringe. Ja, gjør det. Besse, jeg må ringe bestefar. Hei igjen! Hei! Nå har jeg fått svar. Ja. Jeg var negativ! Ja, det er bra, jenta mi. Ja. Skal det være? Ja. Ja. Det var digg. Nei, da er det ikke sånn at du smitter noen. Nei, det gjør jeg ikke da. Det er jo det som er hele poenget. Ja. Litt som sånn i overfor andre. Ja, selvfølgelig. Men det er å passe seg selv igjen da, sånn at han går med munnbind og litt sånt når det er et tette sted. Ja, det er helt sikkert. Nå er det strengt altså. Det er bare å ta hensyn til det, og akkurat sånn tenker jeg jo. Ja, det er bra. Det er det at hvis jeg skulle være så uheldig at jeg har fått en infanteri, ja vel, så jeg bare tar konsekvensen av det. Ja. Er jeg heldig og ikke har noe angrep, ja, så er det bare å være forsiktig overfor andre. Ja. Sånn at det ikke kan få smitte fra andre. Ja, vi får gjøre det sånn. Ja, så får vi gjøre det, Eveline. Så det er bra. Ja. Veldig bra. Ok, du må ringe hvis du får svar da. Ja, takk for det, Victor. Veldig hyggelig. Hei, ha det.
Besse er så jævlig søt. Alle elsker Besse. Det er bare å gå ut og være forsiktig. Han er helt nydelig. Helt ærlig så har jeg sittet her i egentlig akkurat samme stilling, bortsett fra når jeg var ute med bikkja. Jeg skal ut med bikkja igjen nå. Helt siden morgenen i dag, og jeg kjenner at jeg blir helt flat i ræva. Altså jeg har en ganske flat rumpe fra før. Men når jeg sitter på sånne dager som det her, det verste er at jeg sitter jo helt dust. I tillegg til at man sitter sånn når man jobber, og når man spiser, og på kvelden hvis du får gjester, det gjør man jo ikke nå, men sånn ellers. Samme det. Jeg tror at vi sier egentlig takk for mandag, tirsdag. Er det onsdag, eller? Ja, takk for onsdag. Ses igjen i morgen på torsdag, fordi det er ingenting annet jeg skal gjøre i dag enn å fortsette å jobbe på dataen, redigere vlogg, og gå tur med Sandy. Vi ses igjen i morgen. Hei! Good day and good morning. Si hei, Sandy. Ja! Yeah! I dag er det torsdag. Jeg sitter egentlig og redigerer denne videoen, den som dere ser på nå, og ser at den er over 30 minutter lang, så jeg skal gjøre den dagen her ganske kort. Men frøken, du og jeg skal rense sår, og vi skal sette på lampeskjerm, for hun her, hun er så sur på sokk, jeg orker ikke det der sure trynet ditt. Så vi skal ta på litt sånn godt nå på foten din, og så skal vi ta på lampeskjermen. I tillegg så fikk jeg også pakka mi fra Kix. Nå skal vi rense, du og jeg. Kom her. Og så må vi ha skjermen din. Og lampeskjerm. Så ettersom foten til Sandy ikke har blitt noe bedre, så har vi fått tak i klorhexidin her. Så jeg skal rense foten din. Men få se så fin den er. Og så må vi tilbake med lampeskjerm. Det ser ut som et litt laboratorium det her. Åh, den er ikke noe god. Det er en kjempehoven rot, holdt jeg på å si. Jeg tror vi legger bare litt sånn under, ja. Hvis du tar det under fota di. Det her kan du se på som en liten pedikyrtime. Nei, heldigvis sånn. Sånn. Kan den ligge der litt grann? Åh, så jævla søt. It's dog pedicure. Og så, snuppis, må vi tilbake med den her. Du er så flink. Nå kan du få godbit. Ja, godbit. Fin! Ok, nå kan jeg vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg vet at jeg kjøpte Armani Foundation. Det husker jeg. Åh, herregud! Ja, de har jo fått Morphe. Så jeg tenkte jo at jeg må teste noe Morphe. Nå skjønner jeg ingenting. Her er det jo ikke noe Armani Foundation. Hvorfor har jeg ikke fått Armani Foundation? Ok, men jeg har i hvert fall James Charles palette her. Tidligere så har ikke jeg hatt sånn ekstremt lyst på det palette her. Men nå som jeg har hatt en makeup clean out, så har jeg jo tatt bort veldig mye med farge. Åja, er det her sånn mini palett, kanskje? Jeg reagerte på hvor billig det var. Kostet sånn 300 kroner. Det her angrer jeg for, kjenner jeg. Eller gjør jeg egentlig det? Det er jo greit å ha noe av alle farger, men de er jo like store som neglen min da. De er kjempesmå, og jeg liker liksom å få kosten min godt nedi der, bare altså jobbe godt nedi skyggene, men ja. Det har sikkert blitt tomme for foundation siden jeg ikke har fått den. Men ok, jeg har jo testet litt nytt i denne videoen her, altså jeg har testet det og tatt det med på det meste, jeg har skravlet ekstremt mye, og jeg kjører en ukesvlogg igjen, så det her må vel være den tidenes lengste video, men hvis dere har likt videoen, i hvert fall hvis det er noe som dere kan ta ut ifra videoen som dere tenker, åh, det der Eveline, det likte jeg at du har begynt med, eller det der Eveline, det synes jeg du skal fjerne, så skriv det nede i kommentarfeltet. Jeg håper dere har hatt en kjempefin dag, vær så snill og sjekk infoboksen for Splice-linken. Tusen takk for at du så på, nå skal Sandy og jeg slappe av litt, så snakkes vi igjen i min neste video. Ha det!